no, tú también. Se me incrió la rasta, ¿vale? Da, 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 da. Me creía que tú, pero yo era tu cristiano. Tiempo, hablaste. Tiempo, hablaste. No, da, yo, ¿no? Mira, no, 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 que esto. O no, toma, ni es así. O no, que come ni, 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 no, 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 du jo samme mann. Et øyeblikk. Oi, her kommer en torsk, og her kommer en seil. Ok, bare fin, fin torsk. Den er fin den, da. Det er den største torsken du har fått her. I alle årene du har vært her. Oi, nei. Skal jeg ta den? Okay, tar det på hånd, ferdig med programmet her. Jeg tar bare tenkt. Jeg tar klippen hvis du skal bare ta av ferdig nå. Er det takk? Ok, øvendig, øvendig. Der har du en fotosk. Her fisker de skipperen også. Se da. Ikke bli for intim nå. Ok, vi kommer bort her. Der kommer en seil. Hva er det den du hadde på? Her får du. Du har på et eller annet skok her. Ligger en sånn der, det er jo inne til høyre. Ja, det er for stor fisk her. Da må vi bare, jobbe som fotball. Men vi må bare prøve å få ut... Da ser jeg en stor jævla sei nedi vannet der. Der ja, perfekt. Og så litt lenger ned. Der ja. Der ja, helt ned, helt ned, helt ned. Der ja. Jeg får ikke si det. Vi driver og fikser toppen. Der er vi ferdig. Der kommer det masse. Det er bra. Det er å se, gutter. Her er det. Her er det. Dette er bra. Her er gutter. Her er gutter, boys. Her er gode dager. Happy days.